Da jeg var ferdig på videregående, så bestemte jeg meg for å prøve å se om det kanskje kunne gå an til å leve av musikken. Og det har jeg gjort nå i 10 år. Ta godt imot Modi. Tidligere har jo sangene mine for det meste handlet om ting i mitt eget liv. Det startet med ganske politiske sanger, men så etter hvert så ble det mer og mer trivielt. Det liksom handlet om kaffekoppene mine og klesvasken min og liksom litt sånn livet her. Men nå er det en masse av sanger som er begynnelsen på et eller annet, som får meg til å spørre meg om en masse av ting, og som gjør at verden liksom plutselig er så mye større. Må nesten la deg høre litt sånn... So you pull out of playing in Israel because of pressure from a bunch of Jew-hating, lying neo-Nazis, and then you head off to Austria, the birthplace of Hitler, and a place where racism is rife. You're as thick as shit. Dette her er jo sånn som virkelig selvfølgelig går inn på meg. Jeg gidder ikke å... I november ble jeg invitert til å gjøre en konsert i Tel Aviv, i Israel. Det var en del folk i Israel som begynte å ta konserten min som et tegn til støtta. Som om det var en hyllest til landet og til politikken de driver med, og et forsvar av okkupasjonen av Judea og Samaria og så videre og så videre. Og da kunne jeg ikke stå for det lenger, så jeg avlyste konserten ganske brått. Å boykotte et helt land er et jævla drastisk steg å ta. Ja. For 3 dager siden så fikk jeg en e-post fra Birgitte Grimstad, hun gamle visesangeren, som hadde lest om avlysningen da. Og hun skrev om en sang som hun skulle framføre i 1982, da hun var på Israel-turné. Men som hun ikke fikk lov til å spille den gang. Jeg har laget en ny melodi til den teksten da, og så tenkte jeg at vi skulle prøve den i dag. Jeg skal dreste meg på noe så merkelig som en helt pesse ny sang. 3 dager gammel. En pesse ny sang, det er det det heter. Det handler om en israelsk general som stående på libanesisk grunn i krigen mot Libanon i den tida, den første krigen mot Libanon, nekta å ta hæren sin inn i Beirut. Jeg håper jeg husker teksten. The dogs of war are loose again. Cold blows the wind to me. Hyggelig. Veldig bra. Jeg tror at dere setter viktige ting på dagsorden. Prøve. Veldig bra. Sånn innimellom. Musikk er en bra magnet. Again the ravens rule the skies. Cold blows the wind to me. With hacking beaks and hungry cries, with hungry cries they wheel the skies. Cold blows the wind to me. We heard the march of army boots. Cold blows the wind to me. Until they stopped outside Beirut. Outside Beirut we heard them shoot. Cold blows the wind to me.
Then up spoke a colonel bold, the finest in the land. He said, if orders come to take the town, I cannot obey their command, I cannot follow them. So when at last the order came, cold blows the wind to me. Then the world really gave us name, the world really gave us name, stood up against that cold, cold wind. Come blow his name to me. I nesten 32 år så var det ingen som sang sangen som hun og han Richard Burgess skrev i lag den sommeren i 1982. Og jeg begynte å lure på hvilke andre sanger som kunne finne på å være der ute. Sanger som var like kraftfull og like vakker som sangen om Anneli Geva. For meg var det der dette prosjektet startet, med å samle ulovlige og sensurerte sanger fra hele verden. Så jeg begynte å lete. Du kan jo si at det ikke er det letteste prosjektet jeg har begynt på, men samtidig det er så sjukt spennende når du liksom er nødt til å pløye gjennom bok etter bok. Du er nødt til å, liksom, å snakke med ambassaden i Hanoi og med menneskerettighetsorganisasjoner i New York for å liksom forstå hva det er du driver med. Jeg fikk noen tips om at kanskje det kunne være mulig å kontakte ambassaden, så ja, det er derfor jeg ringer. Da sender jeg rett og slett bare en søknad i morgen skriftlig. Ja, tusen takk for at du ringer tilbake. Nå har jeg suttet i nesten et år borte på det skrivebordet der og bare jobbet med de sangene her og de tekstene her. Noen skrivebordsantropologi og drevet noe oversatt og prøvd å forstå sånn omtrent. Jeg liksom har dedikert flere måneder av livet mitt til å forstå hver sang. Så er det fortsatt så mange hold som må fylles ut. Så derfor har jeg lyst til å faktisk fare til de plassene her. Og ikke bare liksom lese om dem på Wikipedia. Og heller fare ut og prøve å finne noen av dem som faktisk skrev de sangene her. Det er jo litt så nytt og merkelig at liksom et par sanger skal kunne ta deg så forferdelig langt ut i verden. Tidligere har jo sangene mine for det meste handlet om ting i mitt eget liv. Det liksom handlet om kaffekoppene mine og klesvasken min og liksom dette livet her da, på turné, sitte og vente på at noe skal skje. Men nå er det en masse av sanger som er begynnelsen på et eller annet, som får meg til å spørre meg om en masse av ting, og som gjør at verden liksom plutselig er så mye større. Nå skal vi til Chile. Ja, så nå er jeg foren til Santiago de Chile, til andre siden av jorda, for å lære mer om en av de mest kjente visesangerne i historien som opplevde sensur, og den mest brutale formen for sensur. Victor Jara ble myrdet under statskuppet her i 1973. Yeah, one song from Victor Jara? Yes! Right. That would be awesome. I can? ¿Puedo? Levántate y mira la montaña. De donde viene el viento, el sol y el agua. Det er helt sjukt at den første låta vi hører i det vi er kommet inn i en platebutikk er Plegaria av Labrador. Akkurat den sangen jeg er ute etter å lære mer om. Líbranos de aquel que nos domina en la miseria.
hágase por fin mi voluntad, aquí en la tierra. Ok. ¡Viva Víctor Jara! ¡Viva Violeta Parra! ¡Viva Chile! Y también viva Noruega, Norway. Make love and not war, don't forget. Welcome to Chile. Buen día, gracias. Gracias. Nå er vi på tur til universitetet i Santiago for å møte en som var student i 1973, og som var en av dem som ble tatt til fange da militæret her bestemte seg for å gjøre et av de blodigste kuppene i verdenshistorien. La verdad es que como que no creíamos que tuviesen tantas balas para tirarnos. Nos dispararon toda la noche, nunca disparamos, nunca tuvimos armas, lo único que teníamos era cuadernos y la esperanza que este golpe fracasara. Studentene barrikaderte seg inne på universitetet uten å ane noe om at militæret hadde støttet fra den amerikanske regjeringen. Amerikanere var jo livredde for at sosialismen skulle fortsette å spre seg i Sør-Amerika. Hæren drepte en folkevalgt president, han Salvador Allende, og fengslet venstresidesympatisører over hele landet. Og en av dem var Víctor Jara, som de tok med til Estadio Chile, en slags underjordisk sportshall som hadde blitt gjort om til fangeleir. Un amigo me dijo, allá está Víctor, vamos a verlo. Cuando lo vimos, tenía la cara llena de moretones y él estaba tratando de permanecer siempre junto a nosotros porque sentía que corría peligro. Yo me agaché y me puse a conversar con él y le pregunté qué pasó con Allende. ¿Es verdad que murió? Y él me dijo, sí, Allende murió. Recién ahí asumí que el país era definitivamente otro, que la causa había terminado todo. Estábamos en eso, con las manos en la nuca, y por esa escala sube un soldado y pregunta, ¿dónde está Jara, el cantante Jara? ¿Quién es Jara? Víctor camina y dice, yo soy Víctor Jara. Y lo toman entre dos y lo llevan en dirección al subterráneo. Ei vecka etter kuppet så ble liket hans funnet i massegrav litt utenfor byen. Brystkassen gjennomholdet av kule. Et digert sår i buken og knekte armledd. Og sånn startet nesten 20 år med militærdiktatur i Chile, hvor all venstresidemusikk var forbudt. Og det var ulovlig å overhodet nevne navnet til Víctor Jara. Vi skal møte Aglaé Casanova. Hun var 13 år da kuppet skjedde, og student gjennom hele diktaturperioden. Og mens hun studerte i Santiago, så drev hun og en gjeng med venner og satte opp en masse av ulovlige konserter over hele byen med de musikerne som rett og slett ikke var ønsket på den tida. La poesía de Víctor Jara era una poesía revolucionaria y su poesía era una poesía de denuncia, era una poesía de demanda, era una poesía donde decía las cosas por su nombre. Pero yo sí creo que la canción, la nueva canción chilena y la canción de Víctor Jara específicamente era una canción que era capaz de convocar, de seducir, de aunar masas, de llamar a la gente a estar unida. Y yo creo que eso podía ser una amenaza
porque ellos siempre, bueno, hay una manera muy manoseada de decir, dividir para reinar. Y la música es algo que convoca, que reúne. Y en ese sentido yo creo que la música podía ser peligrosa. Our laborer, who art beneath the dark sky. Plegaria av un labrador en bønn til arbeiderklassen, eller en bønn til arbeideren. En sang om hvor vanskelig det var å være arbeider i Chile på 60- og 70-tallet, men også om hvor fantastisk det kunne bli om man klarte å stå i lag. Så det en sang som ekstremt full av kontraster, både i melodien og i teksten, som går an å bruke til å lage en skikkelig et fyrverkeri av en sang. Og i morgen så skal jeg møte en av dem som faktisk var til stedes da sangen ble framført for aller første gang i 1971. Han Eduardo Carrasco i folkemusikkgruppa Quilapayún. So it's not really as if I am leaving. In my heart I belong. Det første han gjorde var at han søkte meg opp på YouTube, så nå virker det som om han på en måte vurderer hvorvidt han skal akseptere meg i huset sitt. Ekstremt sånn ærverdig type. Muéstrale el... Do you like it? Yeah, You see? Estábamos juntos. What was he like a person? I mean, how was he? Él era muy dedicado, siempre, y bueno, siempre, digamos, pensando en cosas serias, ¿no? No era frívolo en absoluto, pero si había que reírse, se reía. No era un tonto grave tampoco. Era un tipo que la gente quería mucho. Siempre estaba muy cerca de los trabajadores, siempre estaba como buscando un contacto con la gente, con los pobladores, con la gente más necesitada. I was wondering about the song. Mm-hmm. What is it that makes this text so strong? Padre nuestro que estás en los cielos. Ese es el modelo. ¿Ah? Pero que no es plegaria a Dios, sino que es plegaria al hombre mismo, para que se levante. En cierto modo es la idea de que el destino del hombre depende del hombre mismo. Esa es la idea, no de Dios. Por ejemplo, en el rezo dice, hágase tu voluntad, pero aquí no. Hágase por fin tu voluntad aquí en la tierra, solo. Only here. Not in the sky. Our laborer, who art beneath the dark sky. Det så utrolig lett å bli nærsynt, at det eneste man bryr seg om liksom strukturen på sangene og akkordene man bruker og klanger. Og alle de musikerne vi har snakket med nå, de tenker så utrolig mye større. De lager ikke en sang på grunn av at de fant en kul måte å spille D-dur på. De lager en sang fordi de følte noe, de måtte uttrykke noe, de hadde en historie de måtte fortelle, og den historien trenger ikke hverken å være om kjærlighet eller politikk, sånn som det gjerne er i Norge, da, at enten så er en visa politisk, eller så er det kjærlighetsvisa, eller så handler den om havet. Det er de tre tingene, liksom. Men her kaster de alt opp i lufta og plukker det ned etter hva som passer. En sang kan handle om havet, kjærligheten og politikk på en gang, og det er helt vilt hvordan de gjør det til en helhet, til
fullstendig musikk. Nei. Folk her har sagt at musikk under diktaturet hjalp dem med å holde motet oppe, og det hjalp dem med å holde i hop. Det hjalp dem med å føle noe som helst i et samfunn der det var så å si ulovlig å føle. Men hvis vi glemmer fortiden vår, så er vi dømt til å gjenta henne. Og hvis musikk, hvis sanger, sånn som dem han Victor Jara skrev, kan få oss til å huske hva som skjedde, bare 40 år siden, så er jo det med på å endre fremtiden. Det er med på å få oss til å skjønne hvor vi kommer ifra. Og kanskje vet vi da hvor vi skal gå. Hvor klisjé det enn høres ut. Our laborer, who art among your brothers, thine is the toil, the power and the soil. Glory be sown, and harrowed be the acres. Reach out your hand and see your new day grow. Lead us not to misery, deliver us from domination. Kingdom of fairness and justice for all, kingdom come. Blow like the wind through the blossoming quebradas. Like the fire from the mouth of my gun. Finally your will be done in factories and farmyards. Give us this day the strength and the courage to fight. And blow like the wind through the blossoming quebradas. Scour like the fire from the mouth of my gun. Laborer of quarries, quays and chimneys, reach out your hand and see your new day grow. We go together, this is the blood that binds us forever and ever. Till death do us apart. Amen. Amen. Ну, можете перевести само слово на русский язык или нет? Или вам неудобно это сделать поэтическим соображением? Думаю, что это неудобно сделать поэтическим соображением даже... Noe av det første du finner når du søker på sensurert musikk, er jo Pussy Riot. Og alle de sangene som de har klart å få sensurert i Russland, er jo nesten imponerende. Men
Ikke noe særlig å høre på. Det er jo helt forferdelig musikk. Jeg har prøvd, da. Jeg har prøvd å grave ut akkurat det som er essensen i sangen. Akkurat det som liksom er det de sier, eller det de ble fengslet for. Da. De har skrevet en sang som tar opp den uhellige alliansen mellom kirke og stat i Russland. Imellom han Vladimir Putin og patriark Kiril Gunjajev. Der fikk de 2 år i fengsel for. Ikke for piggtrådmusikk og roping. Ikke for å ha danset på alteret. Ikke for å ha bannet i kirka. Men for å synge en sang som utfordret makta. Så jeg har prøvd å lage en versjon av Pussy Riot. KGB have turned to saints. Gay parades sent off in chains. Blessed limousines congest the streets to hail their saint in chief. Holy Mary, drive Putin away. Drive away this darkness from your homes. Jeg hadde lyst til å gjøre dette prosjektet, ikke til et sånt veldig politisk korrekt, sosialdemokratisk opplegg, der jeg samlet sanger som kom til å gå rett hjem hos kjernepublikummet mitt, kvinner i offentlig sektor 40-55. Hei, takk for at dere kom forresten. Jeg hadde lyst til å vise at sensur er noe som skjer ikke bare av fantastisk vakre, staute menn på venstresida som står på barrikadene med gitarene sine. Det skjer også mot nynazister, det skjer med islamofober, og med den neste sangen vi skal spille, så jeg tok den med på plata rett og slett bare for å gjøre meg selv litt mindre populær hos barnefamiliene. Dette er en sang fra Mexico. En narco-corrido, altså en narkoballade. Den er sjanger i Mexico. På akkurat samme måte som at vi har vise og protestvise, så har de corridos og narko-corridos. Og narko-corridos, de er overalt. De handler om smugling, hvitvasking av penger, æresdrap, gjengkultur. Ja, dere skjønner, litt sånn alt som er artig her i verden. Have you never had accidents with those? Why all the women and why all the guns? Mafias is guns and women. So it's just a style? Yeah, it's a style. Did you see The Godfather? Yes. Don Corleone, el papá de los pollitos. Og alt gjøres på grunnlag av en sånn livsglad polka. Der fann jeg en sang som kunne gjøre meg tilstrekkelig populær. Vivo de 3 animales que quiero como a mi vida. Con ellos gano dinero y ni les compro comida. Son animales muy finos. Det verste er til og med at denne sangen her, da den ble gitt ut, ble den ikke gitt ut som en narkoballade. Den ble gitt ut som en barnesang. Det var det den ble markedsført som. También fue buena. Había un que otro periodista que sí criticaban esa letra porque decían que estábamos jugando, tratando de como de interferir en la mentalidad infantil, ¿verdad? Que los niños, pero yo les decía, bueno, dime
en qué parte del corrido de la letra yo menciono la palabra droga. Y ahí era donde pues yo me podía defender. Que venden mis animales, más que hamburguesas en el McDonald's. På overflata dette her ikke en sang om marihuana, kokain og heroin, som de 3 mest smugla narkotikumene over den meksikanske grensa. Dette her en uskyldig liten sak. Ja, som sagt, en barnesang om en gutt og de 3 dyrene hans. My parrot, my goat and my rooster, the finest of pets that you'll find. With them I bring joy wherever I go, and make song to make things go round. To New Mexico and Arkansas, and even to Illinois shores. I sell off my kids to the highest bid, and then I return home for more. I grew up to thrive among horses, and I do not deny I was poor. Now my name is known throughout the plains and among the Gueros in the north, and death rides ever by my side, and the High Lord's far behind. For where there is will, there will be a way, and my ways are hard to find. Money's a treacherous companion, and that's why I spend mine with ease on women and friends to smoothen the bends. Yeah, I keep just the little I need. They say that my pets bring but pain and regrets, and then they ask me to pass them a booster. Yeah, it's the greatest of men who come again and again to my parrot, my goat and my rooster. Insektspray. Det har de sagt vi må ha med. Og såpa sier de at det ikke finnes der i det hele tatt. Vi får se. I forhold til alle de andre landene som vi har vært i, så vet jeg jo veldig lite om Vietnam. Vi skal besøke en fyr som sitter i husarrest i Vietnam. Han har sittet i fengsel i 4 år, og nå er han akkurat kommet ut og skal sitte 3 år i husarrest for å ha sunget en sang.
2011 så brøt det ut masseprotester I Vietnam etter at kineserne hadde satt ut oljerigger, leiterigger på vietnamesisk territorium uten at den vietnamesiske regjeringen hadde foretatt seg noe som helst. Og I stedet for å kritisere kineserne, så tok de til å slå ned på dem som protesterte mot dette her. Folk ble fengslet, folk ble slått, og han Viet Cong, mannen vi på tur nå for å møte, skrev en sang der han hudflettet regjeringen, og for det fikk han 4 års fengsel for antistatlig propaganda. Det 2 separate politienheter som overvåker han Viet Cong, som passer på at han ikke forlater husarresten sin, og at han ikke får besøk. Vi har holdt alt av kommunikasjon kryptert, og vi har vært kjempeforsiktige med alt vi har sagt, men du vet liksom aldri. Nå sitter vi bare og venter på den bilen som skal komme og hente oss. Vi har ikke tenkt å oppholde oss noe som helst ute I dagslys, for at vi de 2 eneste hvite I hele byen, og med en gang vi går ut så begynner folk å stirre. Så vi skal rett ut av bilen og rett inn I huset hvor han sitter I husarrest. Vi har valgt en lørdag, vi har valgt en dag midt I fellesferien, og det betyr sannsynligvis at vi kommer oss inn uten noen problemer. I'll be asking some introductory questions just to get the story going. Còn những cái bức xúc của người dân họ xuống đường, ok, một cách tự nhiên, thậm chí là bắt bớ, nhiều khi là đánh đập. Thì tôi mới những cái suy nghĩ đó nó nuôi dưỡng mới sáng tác ra bài Việt Nam tôi đâu. Được khoảng chừng 1 tháng là tôi đã bị bắt, án 4 năm tù giam và 3 năm quản chế. Thì người ta liên lạc với bên phía chính quyền, người ta âm thầm liên lạc với những người đó, không cho cộng tác với mình, không có cho cộng tác với mình, cho nên là cái cuộc sống làm nghệ thuật của mình nó cũng rất là khó khăn. Ở đây lúc mà hát thu 2 cái bài nhạc ở đây, nó là cái phòng này, cái studio. Thì tự cái cảm xúc mà nó khiến cho mình phải hát lên những cái tâm tình của mình, tâm sự của mình. Cảm xúc nó tạo ra cho mình phải hát lên cái tâm sự của mình. Đó là cái chuyện không thể thay đổi được. Rồi em sẽ đi lấy chồng, bỏ lại dòng sông. Tôi thấy cũng có nhiều sáng tác mới, cũng nói lên cái tương tự như vậy, cũng nói lên sự thật như vậy. Để nói với mọi người là chuyện gì đang xảy ra cho đất nước vậy thôi. Cái sự thật đó nó ảnh hưởng lớn lắm. My Vietnam, I have known you for so long. Lately I've become aware of all your sorrow. People are hungry and afraid, while 100 miles away their leaders pick on pork chops and champagne. My Vietnam, there is rust upon your star,
and your wealth is with those who are in power. They have betrayed your mountains and your rivers, and they have all failed you and sold your land away. Where are you now, my Vietnam? Where are your daughters and sons? You must wake up and raise your voice as one. And though we deal but little strokes, in time we will fell great oaks. Who's with me now? Ask where's my Vietnam? My Vietnam, how many young and brave must sleep beneath the waves, must fall before the cannons. On Paracel and Spratley's bloody shores, our name will stand or fall. 1,000 years, so darkness still remain. Our own have invited China in. They are cowards and lackeys of Beijing. Where are the heirs to your mountains and your rivers? They will be here when they hear your call to arms. So where are you now, my Vietnam? Where are your daughters and sons? You must wake up and raise your voice as one. And though we deal but little strokes, in time we will fell great oaks. Hold your fist tight, together we'll fight for a new Vietnam. Nå har vi brukt 1,5 times tid på å utførlig granske splinten i vår brors øye. Nå skal vi se på bjelken i våres øye. Jeg vokste opp, bare aldri snakket om at vi var samer. Vokste opp med den tro at vi var liksom annenrangs nordmenn. Ikke skjønte jeg helt hvorfor mine foreldre ikke kunne skikkelig norsk. Da mine foreldre var veldig, veldig kristne, de var læstadianere, de hadde valgt å ta alt det som de hadde hørt fra kirkens menn og fra misjonærer.
alt det de hadde hørt fra dem om sin egen kultur, det hadde de valgt å ta på alvor, sånn at de tok avstand fra sin egen kultur, så vi fikk jo aldri høre joik. Og de gangene det var joik på radioen, så var det å skru av. Så etter hvert på gymnaset og på lærerskolen, der hadde veldig dyktige lærere som innførte oss i vår historie. Og en helt ny verden åpnet seg for meg. Så begynte jeg å se sammenhengene. At vi var jo et folk som var blitt frarøvet av vår egen kultur og blitt hjernevasket til å nærmest forakte det. Men da var det akkurat som et steg opp, et raseri inni meg, som gjorde at det bare fossa ut sanger og tekster. Forbudte følelser, rett og slett. I only eat what the earth has offered me, and no one owns the berries or leaves. Og etter hvert sto jeg på scenen, og scenen ble det tryggeste stedet. Mye, mye tryggere enn det å være i livet. Altså, scenen ble rett og slett et hjem. You don't understand what it means to be of this land. You have to learn how to read marks on the trees. Jeg visste ikke hvilket minefelt jeg gikk inn i. For det var så viktig for foreldregenerasjonen å gjøre oss kristne. Og på en måte å få oss vekk fra alt det hedenske. For dem, en ting var å godta at dattera skulle holde på med musikk og musikere og syndige konserter. Men når jeg begynte å nærme meg joik, da sa de at nå har du solgt deg til djevelen. I et av verdens mest opplyste land så vet vi ingenting om et folk som er i samme land. Den dag i dag så er det et joikeforbud i kirka i Kautokeino og i Karasjok. Bestemor og bestefar hadde ei samisk hushjelp. Og bestemor kunne telle til 10. Men da jeg spurte om hun kunne lære meg det, så brøt han bestefar inn og sa at nei, det der trenger du ikke å kunne. Selv om jeg er voksen opp midt i et gammelt sjøsamisk område, så er jeg nødt til å fare hit til Nasjonalbiblioteket for å lære om det. Tusen hjertelig takk. Jeg har liksom aldri sett faktiske originalen, jeg har bare sett kopier. Suola Janoeidi. Jeg har tatt jordens vekster, gress og bær har jeg samlet. Og nå kom et menneske til meg og kalte meg en tyv. Noe av den samiske kampen som Mari Boine pratet om, foregikk jo til å begynne med veldig i det stille. Men dette her viser jo at selv for 200 år siden så var det virkelige gnester i møtet mellom det norske og det samiske. Sangen ble skrevet ned et eller annet sted mellom 1819 og 1830. Må vel være omtrent den første melodien den har på 200 år. Det er så utrolig mye sinne her. Noeiden står og roper til presten, «Stakkars mann, du gjør deg til Gud her på jord. Tror du selv at treene er dine? Hør, din arme Noeid, du er en tyv.» I only eat what the earth has offered me. Jeg husker på Senja, da jeg vokste opp, så var det i nabofjorden noen sånne gamle tufter etter det som hadde vært en samisk bosetning. Men vi pratet liksom aldri om det som noe som fortsatt eksisterte. Det var liksom bare historier, det var noe som fantes i gamle bøker og på bygdemuseum og sånne ting.
fikk liksom aldri høre om at det fortsatt eksisterte rundt oss. Det var folk i klassen da jeg begynte på videregående som heter både Boine og Hetta og Smuk. Men det var aldri noen av dem som pratet høyt om at de hadde samiske røtter. Og for å spille denne sangen, ta godt imot Maria Mortensson. Frost in the air, northern lights brought me here, and where I walk, God walks with me. I only eat what the earth has offered me, and no one owns the berries or leaves. Now you're in my house and you call me a thief. You don't understand what it means to be of this land. You have to learn how to read marks on the trees, for the laws that you know, they don't apply here. Such mighty words. Are you God? I hadn't heard. Are you the one who made the wind blow? Well, you must be great. A creation that can create, but the grass isn't yours, and you don't make it grow. You are a sham. Don't you know who I am? I do not fold my hands. I will never pray to what you call God. All that I need are ways to feed your greed, to have it all. Shaman, you're a fraud. So leave and leave me be. I'll drive you away. leave and leave me be. I'll drive you away. Leave and leave me be. I'll drive you away. Shaman, old fool. Times change, and so shall you. They will burn your house down and spit at your name. But thief, beware.
my song will linger here, and in time you will be sorry you came. My friend, save your breath. You're chanting in vain. So leave, honey, leave me be. Time so leave, honey, leave me be. I'm trying Jeg tror folk har ventet på et prosjekt som dette her. Kanskje er det tilfeldig at det var akkurat jeg som startet det for 3 år siden. Det lå virkelig i tida. Du ser at i flere og flere store, mektige land så er ytringsfriheten under press. Men du ser også tendenser i vår del av verden. Med sosiale medier så bygger vi opp ekkokamera rundt oss selv med stadig tjukkere vegger. Og jeg tror at vi musikere har en unik sjanse til å være med og bryte ned de veggene. Jeg tror Unsongs har vært et produkt av sin tid. Dessverre tror jeg at de sangene her bare kommer til å bli mer aktuelle i årene som kommer. Jeg håper jo jeg tar feil.